I dag så jeg på Sonsa ungdomsskole. Her elevene 12-15 år gamle. Og nå venter jeg bare på læreren, Min Li, som skal være rett her i nærheten. Der var han. Det jo sånn at presset på de sørkoreanske skolebarna ekstremt høyt. Men det gjør jo også at de får frem elever som utretter helt utrolige ting. Her noen av de elevene som har gått her tidligere. This is Steve Jobs, Einstein, Spielberg, Oprah Winfrey, Stephen Hawking. Stephen Hawking, yeah. And all of them went here to this school? What? All of them went here to this school? No. No? So is this way? Yeah. Up? Oh, yeah. Ser ut at jeg får litt oppmerksomhet her. Jeg vet ikke hva det skyldes. Det litt flaut å alltid gå sammen med læreren. Jeg føler at jeg mister status hvis jeg går for mye med læreren. Men jeg vet jo ikke hvor klasserommet er. Say hi. Hello. Hello. Have a seat. Thank you. Det alltid skummelt å være han nye i klassen. I 장면에서 여기로 뛰어가고 특히나 뭐 여기 아가씨가 다 얘기를 했잖아. 돌아가잖아. 근데 벌써 이거 행이네. Siden jeg elendig i koreansk, kan jeg bare glemme å passe inn faglig. Men heldigvis handler ikke ungdomsskolen om å være god i koreansk litteratur. Det handler om å skaffe seg venner og passe inn sosialt. Hello. You have your jacket on the backwards. Your jacket is the wrong way. Kanskje vanlig her å ha jakka andre vei. Det jo jeg på andre siden av jorda, så da blir det vel noe med gravitasjon. Are you the coolest guy here? I'm cool guy. Okay. I'm cool guy. Are you just gonna stay here or should we go to buy some Litagon bollepose at the store? Hi. Do you smoke behind the school? No, never. Okay, hun nerd i hvert fall. Her var det ganske mange som hadde briller, så det kanskje en nerdgjeng, jeg vet. Are you the cool guys? Yeah. Are you the cool guys? Yeah. Yeah. Okay. Da det kanskje bare lurt å henge her. Do you want to go smoking behind the school? No. Okay. Da skoledagen ferdig her. Klokka 3:30, og jeg må egentlig bare komme meg hjem så fort som mulig, fordi jeg starter i morgen med dobbeltime koreansk klokka 8. Så er det bare hjem og gjøre lekser. Ha det!